ligger oppover, ellers så har jeg fått en ørret. Det så litt ørret ut. Seilet som har vært på siden, gutt. Åh, den er tung, altså. Fy faen, hvis dette er oppover, da er det nærmere 2 kilo. Sikk, tenker jeg. Siken drar ikke. Jeg tipper sikk hver gang, vet du. Jeg får rett til slutt. Det er leve. Siken drar ikke. Den går så jævlig under isen, da. Du tar opp kula di. Ja, det er greit. Hørte du det eller? Han sto her og så kastet han opp, så forsvant den under. Så forsvant den under, jeg husker faen bleida den jævla dipa. Så tok jeg isøsa og ett tak under, så hadde jeg den. Ja, det var jo heldig. Får vi noe color her snart, eller? Ja, dette er maskin, altså. Nei, det er over. Ser du den da? Han kommer nå. Det er så helvete skruka nå. Det er på balansen i hvert fall. Nei, fy faen, dette er rett. Så du den, eller? Ja, jeg så ryggen på. Ja, du har to... Ja, det er rødt, ja. Fin og rødt. Oi, nei, der røykte jeg. Helve. På droppet. På droppslåten, ja. Hva er det, du? Fin bare. Veldig fin. Jeg får holde den opp. Men faen da. Filmer sånn, så han slipper han til hvor du er. Ja, det er veldig smakert, for det tipper i morgen så er det vel... Nei, i morgen så er det party ut på her. 50 mann ut på her. Ja. Ser du den der i dag? Nei, hva faen! En liten sink! Helvete møttafisk! Det er godt, den sier ikke noen modbar fikk noe på. Det er fin abbor det der, da. Ja. Godt på droppbotten. Ja. Denne kjennes bedre ut. Mm, det er sånn fin fisk, da. Å, jævlig. Du tar opp fyra di. Ja, gjør det. Og klepp, hvis du... Jeg vet ikke, men han er vesentlig tyngre. Det er nok øret til det, da. Han er i hvert fall større enn det andre jeg har fått. Der så jeg noe farge. Det er gjedde. Det er gjedde, ja. Møkkafisk. Har du kleppen? Pass på fingeren. Pass på balansen, vet du. Ja, tok på droppflåten, faktisk. Jeg synes jeg skjønte det var litt mer seist på det. Det er fang, jeg tror han satt.